du en av dem som tror at det er vanskelig å lage sitt eget wienerbrød eller sin egen pærsjokolade, så skal jeg vise at det faktisk ikke er vanskelig i det hele tatt. Det eneste som kreves av deg, er at du må klare å håndtere ei kjevel, og det tror jeg du klarer når resultatet blir så bra som dette her. Jeg skal lage hanekamma, men aller først så skal jeg lage wienerdeigen, og til den wienerdeigen så trenger jeg da mjøl, en fin liten mengde med smør som skal kjevles inn etterpå. Egg, litt mer smør, litt salt, gjær, kaldt vann og litt sukker. Jeg starter med å putte mesteparten av mjølet oppi miksmasteren. Det er aldri lurt å ha oppi alt mjølet når du lager deig, fordi at det er litt avhengig av hvor stort egget er, og hvor mye fuktighet og sånn det mjølet, om hvor mye vi må bruke totalt. Et kvarter med salt, litt sukker. Når du lager wienerdeig, så skal alle råvarene være kald, så både mjøl og vann og alt her nå er helt iskaldt. Rør ut jern i vannet. Kan jeg blande i eggene her nå? Har jeg to egg. Så blander jeg jern oppi lammet det kalde vannet. Heller det oppi. Så 15 gram smør. Den skal akkurat løsne i fra bollen. Og det gjør den her nå. Da setter jeg hele den her inn i kjøleskapet i et kvarter. Den enkleste måten å kjevle inn smøret på, synes jeg, er å ta og fordele smøret nå på et bakepapir. Nå har jeg et bakepapir av silikon. Du kan bruke et vanlighet også, men har du et av silikon, så er det kanskje det som er det beste. Presser jeg det ned her nå, sånn at jeg får en firkant som er ca. 30 ganger 30 cm. Og så skal jeg legge her tilbake inn i kjøleskapet. Og så skal jeg få ligge der en liten stund. Og så skal jeg ta ut den andre deigen nå straks. Deigen har hvilet i et kvarter, og jeg skal kjevle ut den. Sånn. Jeg bare knar den litt sammen. Nå skal jeg kjevle den ut til en firkant som er ca. 45 ganger 45 cm. Og da er det rett og slett ganske lurt å bruke en linjal. Til første gang du gjør det, sånn at du har litt sånn oversikten over hvor stort det er, for det er litt viktig at den er stor nok til vi skal ha det smøret i etterpå. Sånn. Ja, da begynner dette her å se bra ut, synes jeg. Da skal vi finne smøret. Nå skal jeg ta og legge dette her på skrått oppå denne deigen. Sånn. Skal vi se om vi får det til å slippe her. Sånn. Og så bretter jeg inn siden her nå, så at jeg er sikker på at jeg får dekt alt smøret. Så bretter jeg inn sånn. Har jeg på nytt mjøl under den her nå. Og så skal jeg kjevle ut dette her. Sånn. Så skal jeg brette. Skal jeg brette inn fra den ene siden først. Sånn. Tar jeg en kost, og så koster jeg av det melet som er her nå, for det vil ikke jeg ha med inn i deigen. Bretter jeg den. Skal jeg pakke dette her i plastfolie, og legge det i kjøleskapet i et kvarter. Da har jeg kjevlet ut her i deigen to ganger, og bretter den, sånn som jeg gjorde på starten. Skal jeg ta en siste gang. Får du legge den den veien, kanskje? Sånn, da tar vi det siste bretten. Børste av. Over her. Så legger jeg tre av dem tilbake i kjøleskapet, og så skal jeg ta og begynne å jobbe med den ene nå, for å lage hanekamma. Sånn, skal jeg kjevle denne ut nå, sånn at den blir
både litt lenger og litt bredere. Sånn, nå begynner den å være 10 cm bred. Da har jeg revet marsipan her, som jeg skal blande med en eggvite. En stripe med dette fyllet her nå. Hvis ikke du har mandelflaks, så kan du bare finhakke noe mandler. Det blir grunn to sider av samme sak. Inn fra den ene siden. Klemme det litt ned. Børste av liksom ekstra mjøl her. Klemme det inn fra den andre siden. Sånn. Børster vi av. Pensler vi med et sammenpisket egg. Så strør vi med perlesukker og litt mer mandler. Så skal jeg lage snitt i dem da, for at dette skal bli hanekamma. 1, 2, 3 snitt. Det vil si at dette blir 4 kamma nå når jeg legger det på fatet. Eller på brettet her. Sånn, så gjentar jeg det med alle sammen. Så kan jeg bare putte den her rett i stekeovnen, og så stek dem når jeg har fått fylt opp brettet. Hanekammen er ferdig. Mm. Se på det. Sånn. Uheldigvis så må det bli avkjølt en liten stund før jeg kan sette tennene mine i det.